og velkommen til et nytt haul i dag. I dag så har jeg et samarbeid med Mad Lady. Hvis dere har sett ukesvloggen min, så har dere allerede fått en liten teaser på disse klærne. Men i dag så skal jeg gjøre den ordentlige haulet mitt, så jeg håper dere er klare for det. Jeg legger inn en rabattkode her som dere kan bruke. Da kan dere shoppe masse og kose dere masse med det. Uansett, jeg er kjempespent. Jeg har ikke prøvd noe fra Mad Lady før, men akkurat nå så har jeg på meg noe fra dem, nemlig denne her bodyen. Så det her er den jeg skal starte med. Det her er da den bodyen som går liksom sånn. Den var superfin, veldig, veldig lett. Eneste som det er greit for dere å vite, det er ikke noe sånn søyler, er det det heter, inni her, som på en måte skal gi støtte for puppene. Så hvis du har veldig store pupper, så tror jeg man kan føle at man får litt lite støtte. Og at det kanskje ikke skal brukes som en body som du skal gå ut med, eventuelt om du må ha BH under. Men jeg pleier aldri å bruke BH, så jeg synes den er god nok støtte for i hvert fall mine pupper. Den føles som en bralette. Den er veldig, veldig sånn tynn i stoffet. Lett i stoffet, men kjempedeilig. Jeg synes jeg alt er lace. Jeg synes det er så pent å se på. Neste plagg, det er denne her shortsen. Det er en svart tøyshorts som har riller på seg. Det er jo høytlivs, og altså, de som kjenner meg, de vet at jeg lever for høytlivsshortser. Jeg elsker å kunne dra liksom det underdelen så langt opp som mulig. Jeg bare elsker høytlivsshortser, høytlivsbukser, alt det der. Jeg synes det er så deilig når man får liksom noe hold her oppe. Så jeg synes den her var så fin, så deilig, veldig casual. Men altså, hvis du bruker den til for eksempel denne her bodyen, så vil det jo være en litt mer outfit man kan bruke til noen ekstra. Ok dere, neste flaggene er faktisk de her. Jeg snakker først litt om genseren. Den er en strikka genser, men det er ikke sånn strikka genser som klør eller noe sånt. Og så har den jo sånn en bue her, så den legger seg automatisk her. Og jeg må bare si en ting faktisk om det, for jeg er sånn som bruker tubetopper hele tiden. Jeg vet, noe av det fineste på kroppen min som jeg vet om er faktisk den delen her. På grunn av tatueringene mine som stikker frem her og her, så liker jeg veldig godt egentlig å gå med sånn som ikke har sånn stropper og sånne type ting, men som går akkurat her. Og den genseren her går jo sånn automatisk. Altså, den er så sinnssykt fin. Og så kan du stramme den inn til hva egentlig du ønsker, og hvilken kropp du har. Den her så er den liksom sånn lang. Ellers kan du stramme den inn. Knyte opp. Der. Så ser den sånn ut. Altså, fargen, dritfin. Formen, kjempefin. Og ikke minst, så er den sinnssykt komfortabel å gå med. Og det synes jeg er så deilig! Den her genseren, den er kanskje faktisk favorittplagget mitt i den hånden her. Og det jeg har sett, jeg har ikke prøvd de andre enda. Men jeg tok noen sykt fine bilder i det setet her. Det er ikke et set der, men jeg bare plasserte det sammen. Som dere kan få se her. Ja, og så ligger de også på Instagramen min. Gjerne følg meg på Instagram. Der kan dere både sende meg DM, og der er det lettere å ha kontakt med dere da. Om dere kommenterer i kommentarfeltet, så svarer jeg alle der. Men sammen hvis dere vil liksom prate med meg, eller dere har noe å spørre om og sånn, så er det lettere å få tak i meg på Instagram på det. Jeg linker til Instagramen min under i beskrivelsen. Men uansett, altså det her var så sykt fint. Dere skal få se underdelen også. Det er den her. Det er en tøyshorts. Den er også litt sånn rillete, sånn som den svarte shortsen var. Bare at den har litt sånn her, så to sånne streker som går litt sånn inn her. Jeg tenkte først bare, å nei, det kommer til å se som en ridebukse eller noe sånt hver gang jeg så det. Men jeg synes faktisk det var ganske kult på, og i hvert fall til denne her.
så gir jeg en fin body, og det er jo fint. Men altså, det her sammen, det er liksom tøylig, det er deilig å bevege seg. Det er liksom, man kan gjøre hva man vil. Så ja. Oh my god, jeg er så fornøyd med det her. Det er så fint sett. Det her er da neste plagg. Denne hvite sykkelshortsen. Jeg bruker nå bare en rød bralette til denne her. Og det er fordi jeg har veldig lyst til å vise. Altså det var første gang jeg prøvde den på meg nå. Og jeg ville bare vise at denne her kan du bruke til andre ting enn treningsshorts. Fordi den er så tjukk i stoffet. Så den hvite delen, den er ikke gjennomsiktig at all. Og vet du hva? Applaus for det. Fordi det er så mange hvite, eller generelt sett sykkelshortser, som blir gjennomsiktig. Og den her er ikke det, og derfor føler jeg også at den kan brukes som bare en vanlig shorts. Og da kan du faktisk bruke det til det her. En hvit shorts til for eksempel en rød eller svart, eller whatever, bralette. Jeg synes det er sinnssykt fint sammen. Og jeg kunne løft godt sånn her ut, liksom. Det hadde vært null problem på sommeren. Det er så fint. Det er deilig, fordi det ikke er så mørke klær, liksom. Det er lyse klær. Og den her igjen, altså den sitter så godt der hvor den skal. Den er ganske stram, men den er ikke liksom sånn at den pusher sånn ting der hvor de ikke skal være, holdt på å si. Så den her, den ble jeg veldig imponert over. For man kan liksom bevege seg veldig deilig. Så det er godt. I dag har jeg gjort veldig mange rare bevegelser på denne hålen, men ja. Altså, man får så fast booty av den her. Den bare strammer opp skikkelig alt som finnes av alt. Den bare strammer alt. Den var sinnssykt dik. Da dere har vi kommet til, ikke faktisk nest siste, men nest siste plagg i denne hålen. Det er nemlig den toppen her, eller t-skjorte. Det er jo t-skjorte, sånn at den blir hit. Det her er faktisk litt ulikt min stil. Men når jeg så den, jeg bare, shit, den var egentlig veldig kul. Du kan ha den helt opp, du kan også brette den helt ned hit. Og det er en glidelås på den nederste. Den er ikke see-through, og er på en måte såpass tjukk i stoffet, men fortsatt såpass lett og tynn. Det er det som er litt rart med klærne til Manlady. Nesten alle klærne deres har vært veldig tynne, men tjukt fortsatt. Altså, hvordan skal jeg forklare det? Det er liksom sånn, ingen av de tingene er see-through. De er liksom tjukke nok til å ikke være gjennomsiktige, men de er fortsatt tynne, sånn at det ikke blir så sinnssykt varmt å gå i de, og det synes jeg er utrolig bra, sånn helt ærlig, så bra. Dere skal få se den litt nærmere. Jeg blir litt sånn sassy, sånn schoolgirl, føler jeg, når jeg har den opp på kragen der. Jeg blir sånn, sassy schoolgirl. Men jeg synes den var søt. Neste plagg er plagget ned, mener jeg. Er da det settet her. Det er et joggesett. Det er et joggesett i en stengrå farge. Den er sinnssykt deilig. Sjukt godt stoff. Det skal sies. Og så synes jeg det er kult fordi den har litt sånn ekstra, sånn at du får litt sånn fine hofter i den. Når du bruker det sammen, det setter sammen, så jeg er litt sånn som ikke er så fan av å ha det nede. Jeg føler at det blir så mye mer sånn chubby. Så jeg liker å liksom å ta de her, og bare knyte det inn, putte det oppi her, og så gjøre litt sånn. Fordi da blir det litt. Det blir ikke så ekstremt. Det blir ikke så tett, liksom. Og det synes jeg er veldig greit. Men jo, uansett, jeg synes dette var en deilig genser, deilig bukse.
Og husk på å bruke koden min, fordi da vil dere få rabatt på den også. Nå fikk jeg besøk midt i hålet mitt. Han sitter der ute. Og det plager meg så sinnssykt mye, for jeg hater å filme foran andre. Men likevel så kommer han midt inni. Se på det. Han gjør det ekstra lille for meg. Og han vet det så jævlig godt. Krisemenneske. Dere skal få se litt nærmere på det joggesettet her. Og så har de jo også hette, noe som er kjempedeilig, spesielt hvis det regner ut og sånn. Altså, jeg har ikke så breie hofter, men jeg synes det ble sykt fin, for man fikk sånn skikkelig hofter i den her. Så jeg tror hvis man bruker for eksempel buksa med en crop top, så tror jeg det kan være faktisk veldig kult. Jeg kan vise det. Ok, så som dere ser her, nå har jeg den med en crop top, og jeg synes faktisk det ble veldig fint. Den buksa var sinnssykt fin, og jeg likte at den var, som sagt, sånn... At den ga deg liksom den formen her, da. Så ja, den var skikkelig, skikkelig kul. Så den kan brukes til mye mer også, tror jeg. Jeg vil ha finvære, så har du sittet ute. Nei, du må sitte inne litt grann. Jo, jeg er en flue på veggen. Nei, jo, jeg er en flue på veggen. Nei, det går ikke. Jeg lover, jeg er en flue på veggen. Jeg klarer bare for å se den. Hvis jeg legger meg ned under sofaen, da. Nei. Ikke? Nei. Jeg måtte bare sette meg ut, ja, fordi det er så sinnssykt fint vær i dag. Det er så varmt, og det blir så varmt å prøve klær og sånt da. Så, men det jeg skulle si, alt i alt av Mad Lady holdet har vært egentlig veldig bra. Som sagt, jeg har ikke prøvd klærne fra Mad Lady før. Så jeg har egentlig bare vært kjempespent. Jeg synes det har vært veldig mye bra klær. Som sagt, alle klærne har vært veldig sånn tjukke i stoffet, så det har ikke vært noe gjennomsiktig, selv om det har vært tynne og lette klær, og det synes jeg er veldig deilig. Så uansett, husk på at dere får 20% avslag hvis dere bruker koden som står her. Og så håper jeg dere gir denne videoen en like, og at dere har koset dere med et nytt haul. Jeg synes det er så syke gøy med hauls, så jeg håper dere også liker dem, og hvis dere har lyst til å se noe annet her, så kommenter under hva dere har lyst til å se videre. Og sist men ikke minst, husk å abonner på kanalen min, da blir jeg utrolig glad, og jeg setter kjempepris på det. Uansett, husk, abonner, lik videoen, og ellers så ses vi i neste video. Takk!